Jeg gikk hit etter en halvtime los, kanskje. Så nå står jeg bare og venter på Terje, da. Så skal jeg vel få ut denne reven. Sennheiser. Ja. Nei, ja, det blir bra. Slepp hund! Godt han! Bra! Hvorfor ble jeg hunden min? Pass på at jeg ikke kommer en rev til. Har du GPS-en? Se hva pelset ligger. Han er jo skotten igjen da. Hæ? Han er jo gjennom skotten. Det der kan ikke gå langt. Det er jo likt å vise hvor den horn blir av. Det har jo rumpet der. Ja, det er kanskje en rev til der. Ja, den er stygt skadet, den der. Se nå her. Jeg tror du bare går etter losen. Tror ikke du det? Ja. Har du bilen oppen denne? Ja, den er her. Han går ned på vei. Helvete, hva? Jeg skjønner ikke. Må være en rev til. Hun kriger inn i det. Da ligger det to der. Skudd i. Jeg har i sekken, jeg vet ikke om jeg tør. Det er 70. Det er 4, ja. 12, 12, 70.
Ja! Det var två! Bra Eva! Ja bra, spring! Ja! Jeg skulle ut og spørre deg om hun satt fast. Nei. Jeg hørte hun, det var bare kun piping. Jeg hørte ikke det sånn. Det kan være ennå. Begge kom faen meg her ved igjen. Stå bare og vær klar. Nå er jeg fri på skuld. Jeg har det sagt. Jeg har det. Jeg har to. Hei Pia! Her! Han er her! Eva, her! Kom her! Eva, kom her! Her! Se her! Her Eva! Eva, her! Ja, stor der. Eva! Her! Eva, her! Ah, så flink! Bra, Eva! Nei, nå er det ikke flere. Bra! Ah, så flink, Eva! Ah, du er flink!